Noen ytterst få ganger så kommer du over bøker som gjør noe med deg, både mens du leser, etter at du har lest, og lang tid etter at du har lest. Du trenger noen tips til en spesiell nattafortellingsbok, så vil jeg anbefale denne. Nattafortellinger for rebelske jenter, 100 fortellinger om ekstraordinære kvinner. Denne boka er skrevet av Elena Favalli og Francesca Cavallo. To italienske damer som dro til USA for å virkeliggjøre noen drømmer. De innså en dag at de hadde vokst opp med bøker, filmer, tv-serier som ikke hadde noen særlig kvinnelige helter eller rollemodeller som de kunne se opp til. Som kunne bevise eller motivere dem til å klare de tingene når ting i livet virker vanskelig. De dobbeltsjekket med om finnes det sånne bøker nå, nå som de var blitt voksne. Svaret var veldig, veldig skremmende. De fant nesten ikke bøker i det hele tatt, som ikke handlet om prinsesser som venter på en prins, eller bøker hvor de kvinnelige karakterene var bipersoner, som kanskje bare sa noen få setninger i løpet av en hel bok til den mannlige hovedkarakteren. Det var i det hele tatt et veldig stort fravær av kvinnelige rollemodeller og forbilder. Dette mente disse damene var uholdbart, så de bestemte seg for å gjøre noe med det. De har hatt en kjempekampanje i USA, hvor de har samlet fortellinger om 100 da, ekstraordinære kvinner og jenter gjennom tidene, fra alle verdens hjørner, og de har fått over 60 kunstnere fra hele verden til å illustrere denne utrolige, vakre boka. Jeg skal være ærlig, jeg hadde nok bare hørt om rundt 30 av disse damene. Det vil da si at 70 av dem var totalt ukjente for meg. Det betyr ikke at boka var mindre interessant, den var egentlig mer interessant, for hvor mange historier har man hørt? Noen har man hørt kanskje brøkdeler av, og noen har man ikke hørt i det hele tatt. Jeg hadde for eksempel aldri hørt om en kubansk ballerina som etter hvert ble blind, men det hindret ikke å danse. Jeg hadde heller aldri hørt om en ung jente fra USA som var døv, som ville bli motorkrosskjører. Jeg hadde heller ikke hørt om japanske eller afrikanske krigerdronninger som gjorde det som mange menn ikke turte å gjøre, nemlig å gå til krig mot urettferdighet. Dette er bare en brøkdel av de skjebnene og fortellingene i denne boka. Du har kjente mennesker som de fleste har hørt om, for eksempel Astrid Lindgren, Florence Nightingale, Elisabeth I av England og flere. Men så er det egentlig mange av disse som du ikke har hørt om som er den mest interessante. I hvert fall for min del så var det. En del av meg synes at det er veldig trist at denne boka må skrives. At det er behov for at en nattafortellingbok om fantastiske kvinner må skrives. På den andre side, hvis ikke den hadde eksistert, så hadde nok ikke jeg heller hørt om mange av disse fantastiske damene. Og det er veldig trist. Veldig, veldig, veldig trist. Denne bør leses av jenter og kvinner i alle aldre. Og for å være helt ærlig, så bør den også leses av menn og gutter i alle aldre. Dette er en bok om håp, om å ikke gi opp. Og alle kan, uansett hva slags omstendigheter du er i, hvor du kommer fra, hva slags religion du har. Alle kan, og hvis du vil, så kan du få det til. Løp og les Nattafortellinger for rebelske jenter. 100 fortellinger om ekstraordinære kvinner. Nå med en eneste gang.